og på radion. Halleluja. La oss be litt sammen at den hellige ånd skal tale til oss i dag og gi oss et ord ifra himmelen. Jeg skal tale om løgnens ånd i dag. Himmelske Far, jeg takker deg for den hellige ånd som skal undervise oss. Jeg ber i Jesu Kristi navn at du gjør ordet levende. At vi får en visdoms- og åpenbaringsånd, kunnskap om deg, Herre. At vi får hjertets opplyste øyne. Hellige ånd, åpne våre øyne, du, til alle som hører, så alle kan forstå. Halleluja. Hjelp oss alle å forstå. Hjelp oss å høre hva Ånden sier til menigheten. Takk, Hellige Ånd, at du underviser oss i Jesu navn. Takk for alle som hører på. Vi leser i 2. Tessalonikerbrev. Her handler det om Jesu gjenkomst. Vi ber dere, brødre, når det gjelder vår Herre Jesu Kristi komme og vår samling hos ham. La dere ikke så snart drive fra vett og sans. La dere ikke skremme, verken med noen ånd eller ved noe ord eller noe brev som sies å komme fra oss, og som går ut på at Herrens dag alt er her. La ingen bedra dere på noe vis, for først må frafallet komme, og syndens menneske må bli åpenbart, fortapelsens sønn. Han er den som står imot, og som opphøyer seg overalt, og blir kalt Gud, som blir kalt Gud eller helligdom. Så han setter seg i Guds tempel og utgir seg selv for å være Gud. Minnes dere ikke at jeg sa dere dette da jeg ennå var hos dere? Og nå vet dere hva det er, det som holder igjen, slik at han først skal bli åpenbart når tiden for dette er inne. For lovløshetens hemmelighet er alt virksom, bare at den som nå holder igjen må bli tatt bort. Da skal den lovløse åpenbares, han som Herren Jesus skal ødelegge med sin munns ånde og tilintetgjøre når hans gjenkomst åpenbares i herlighet. Den lovløse kommer etter Satans virksomhet med all løgnens makt og tegn og under. Det skjer med all urettferdighetens forfølgelse blant dem som går fortapt, fordi de ikke tok imot kjærlighet til sannheten, så de kunne bli frelst. Derfor sender Gud dem kraftig villfarelse, så de tror løgnen, for at de skal bli dømt, alle de som ikke har trodd sannheten, men hadde sitt behag i urettferdigheten. Men for dere, brødre, som er elsket av Herren, for dere skylder vi alltid å takke Gud, fordi han fra begynnelsen har utvalgt dere til frelse, ved åndens helliggjørelse og ved tro på sannheten. Til dette kalte han dere ved vårt evangelium, for at dere skal vinne vår Herre Jesu Kristi herlighet. Stå derfor støtt, brødre, og hold fast på den lære dere har blitt opplært i, enten med tale eller ved brev fra oss. Men han selv, vår Herre Jesus Kristus, og Gud vår Far, han som elsket oss og ga oss en evig trøst og et godt håp i nåde, må han trøste deres hjerter og styrke dere i all god gjerning og tale. Halleluja. Halleluja.
Priset være Herrens navn. Det står i Johannes evangeliets 14. kapittel. I vers 16. Og jeg vil be Faderen at han skal gi dere en annen talsmann, for at han skal være hos dere for evig. Sannhetens ånd, som verden ikke kan få, for den ser ham ikke og kjenner ham ikke. Dere kjenner ham, for han blir hos dere og skal være i dere. Jeg skal ikke etterlate dere farløse. Jeg kommer til dere. Ennå en liten stund, og verden ser meg ikke lenger, men dere ser meg, for jeg lever, og dere skal leve. På den dag skal dere kjenne at jeg er i min far, og dere i meg, og jeg i dere. Den som har mine bud og holder dem, han er den som elsker meg, og den som elsker meg skal bli elsket av min far, og jeg skal elske ham og åpenbare meg for ham. Judas, ikke Iskariot, sier til ham, Herre, hva er grunn til at du vil åpenbare deg for oss, men ikke for verden? Jesus svarte og sa til dem, om noen elsker meg, da holder han mitt ord, og min far skal elske ham, og vi skal komme til ham og ta bolig hos ham. Den som ikke elsker meg, holder ikke mine ord. Det ord som dere hører er ikke mitt, men Faderens, han som har sendt meg. Dette har jeg talt til dere mens jeg ennå er hos dere. Men talsmannen, den hellige ånd, som Faderen skal sende i mitt navn, han skal lære dere alle ting og minne dere om alt det jeg har sagt dere. Fred etterlater jeg dere. Min fred gir jeg dere. Ikke som verden gir, gir jeg dere. La ikke deres hjerte forferdes, frykt ikke. Halleluja. Her tales det om sannhetens ånd og løgnens ånd. Jesus, han sendte sannhetens ånd. Jeg skal be Faderen at han skal gi dere en annen talsmann, for at han skal være hos dere for evig. Sannhetens ånd, som verden ikke kan få, for den ser ham ikke og kjenner ham ikke. Dere kjenner ham, for han blir hos dere og skal være i dere. Jesus, når han for opp til Faderen, så sa han, det er til fordel for dere at jeg farer bort, for jeg skal sende talsmann, eller sannhetens ånd, som skal være hos dere og i dere. Halleluja. Vi er privilegierte. Verden kan ikke få den, sier Jesus her, ikke sant? Verden kan ikke få sannhetens ånd, for den ser ham ikke og kjenner ham ikke. Så verden, de har ikke sannhetens ånd, og de kan ikke kjenne ham. Hvis vi leser i Efeserbrevets andre kapittel, første vers, Efeserbrevets andre kapittel, fra vers 1. Også dere har han gjort levende, dere som var døde ved deres overtredelser og synder. I disse vandret dere før på denne verdens vis, etter høvdingen over luftens makter, den ånd som nå er virksom i vantroens barn. Hvilken ånd er virksom i vantroens barn?
Det er løgnens ånd. Ikke sant? Også vi vandret alle blant dem i vårt kjøds lyster, og vi gjorde kjødets og tankenes vilje. Vi var av naturen vredens barn, liksom de andre. Så når vi vandret i våre overtredelser og synder, og vi var syndere, vi vandret alle på denne verdens vis før, etter høvdingen over luftens makter, den ånd som nå er virksom i vantroens barn. Så du har den ånd som er virksom i de som ikke er frelst. Og du har den ånd som er virksom i de som er frelst. Du har sannhetens ånd som Gud har gitt til oss som tror på Jesus. Vilken gave at vi har fått sannhetens ånd. Det er en ånd som åpenbarer sannheten, men verden kjenner ikke sannheten. Så hva er det verden kjenner? Verden lever i løgn. Og egentlig verdens språk er et løgnens språk. Verdens ånd taler løgn hele tiden. Den kjenner ikke sannheten. Og vi kan ikke forvente heller at verden liksom er sann. For de har ikke sannhetens ånd. De har løgnens ånd. Og det må vi være klar over. For det er den ånd som er virksom i vantroens barn. De taler løgn, og de tror på løgn. Og vi leste da i 2. Tessalonikerbrevet. Fra vers 9. Den lovløse, altså antikrist, kommer etter Satans virksomhet med all løgnens makt og tegn og under. Det skjer med all urettferdighetens forfølelse blant dem som går fortapt, fordi de ikke tok imot kjærlighet til sannheten så de kunne bli frelst. Derfor sender Gud dem kraftig villfarelse så de tror løgnen, for at de skal bli dømt, alle de som ikke har trodd sannheten, men hadde sitt behag i urettferdigheten. Du vet, det er veldig farlig å, når du begynner å komme inn i synd, og du gjør det som er urett, og du liksom begynner å få en samvittighet som blir brennemerket, sier Bibelen. Du vet, i Rombrevet 2 så står det at samvittigheten bor i de som ikke har loven. Altså alle mennesker, jødene, de hadde jo loven. Og loven på en måte fortalte de hva som var rett og galt. De 10 bud. Det var moralske lover, ikke sant? Men Paulus sier at også hedningene som ikke kjenner loven, de har loven skrevet i hjertet, i samvittigheten. Når du skal snakke med mennesker om Gud, så har du en alliert i deres indre. For alle mennesker har en samvittighet. Og når du taler til deres samvittighet, så sier samvittigheten, ja, det er sant det hun sier. For Gud har lagt evigheten ned i alle menneskers hjerter. Så samvittigheten i folk, det vitner og sier at Guds ord er sant. For det er gitt, lagt ned i mennesket, i alle menneskegrupper og raser, og over alle steder så har mennesker en samvittighet. Men så taler også Bibelen om at det går an å bli brennemerket i sin samvittighet. Det betyr at du, når du da begynner å elske
det onde, så du ikke lenger lytter til din samvittighet. Skjønner du? Man, for samvittigheten forteller deg, nei, det der feil, og det rett. Det galt, det skille mellom godt og ondt. Så samvittigheten, enten, Paulus sier, samvittigheten enten anklager eller forsvarer deg. Hvis det slår opp i Romerbrevets andre kapittel. I 13. vers. For ikke de som hører loven er rettferdige for Gud, men de som gjør etter loven skal bli rettferdiggjort. For når hedninger som ikke har loven av naturen gjør det loven byr, da er disse som ikke har loven seg selv en lov. De viser at den gjerning loven krever er skrevet i deres hjerter. Om det vitner også deres samvittighet og deres tanker som innbyrdes anklager dem, eller også forsvarer dem. På den dag da Gud skal dømme det skjulte hos menneskene etter mitt evangelium ved Jesus Kristus. Så menneskene har fått en samvittighet i sitt indre, alle mennesker. Og derfor så kan du finne mennesker inne i jungelen som ikke har kontakt med andre folk, som har veldig høy moral. De har høy familiemoral, liksom de har på en måte et eller annet naturlig som de har laget som en kultur av, det kan være både godt og vondt. Jeg sier ikke at alle grupper er like, men noen har sånne edle, menneskevennlige, menneskekjærlighet. Det står om Paulus når han kom på Kreta, når han hadde skibrudd, så møtte han stor menneskekjærlighet, står det. For du vet, det er ikke alle mennesker som har hørt evangeliet, men om de bare fikk høre det, så ville de bli frelst. For det er akkurat det de... Gud har på en måte forutbestemt dem til frelse. De er gode, de bare vil gjerne, om de bare visste, så ville de gjerne bli frelst. Så det er mange som ikke har hørt evangeliet, som er helt klare, fordi det er akkurat det de lengter etter. Når jeg ble frelst og fikk høre evangeliet, så var det akkurat det jeg lengta etter. For jeg lette etter sannheten, jeg lette etter det gode, og jeg fant ikke det jeg liksom... Jeg prøvde mange ting, men jeg fant ikke sannheten, jeg fant ikke kjærligheten, jeg fant ikke det gode. Men når Jesus kom, så fant jeg det som jeg lengtet etter. Halleluja. For jeg lengtet etter sannheten. Men jeg merket det var andre som ikke gjorde det. Så mennesket har på en måte en evne til å velge mellom det gode og det onde. Til og med ufrelste. Du kan finne noen som er forferdelige djevler, og du kan finne veldig gode mennesker som ikke er frelst. Veldig greie, snille, edle, flotte mennesker. Så de har en egen vilje, en samvittighet i mennesket, som gjør at De må foreta en del valg i sitt liv mellom det gode og det onde. Der mennesket velger å bli forbrytere og drepe. De er ikke ansvarsløse. Ja, det er mora som er skylda. Det er læreren som er. Det er samfunnet som er beskylda. Litt av psykologien liksom skylder på alle andre. Mens Gud, han stiller hver enkelt ansvar. Så vi har liksom, evigheten er lagt ned i våre hjerter av Gud. Og når du får høre sannheten og Guds ord, så vitner din samvittighet med at det som blir sagt er sant. Når du får høre evangeliet, så sier din samvittighet,
Det er sant. Forstår du? Så du har en alliert i mennesket. Alle mennesker har en samvittighet. Men hvis det skjedde jo når Jesus kom, så var det de som ikke ville ta imot Jesus. De forherdet seg. Og Bibelen taler om at samvittigheten kan bli brennemerket. Hva betyr det å brennemerke noe? Det er når du brenner. Hvis du brennemerker et dyr, så får du sånn tykk hud, og du er ikke følelse der lenger. For nervene er brente stykker. Så du får sånn dødt område. Sånn kan samvittigheten bli hvis du overtrår samvittigheten. Du stjeler litt og stjeler litt. Og til slutt så føler du ikke dårlig samvittighet engang. Eller man gjør gale ting. Og man, til slutt så begynner man å forsvare det man gjør galt. Man begynner å elske det gale, for det gjør meg liksom lett tilgang til det jeg egentlig ikke har rett til. Halleluja. Og da begynner mennesket å elske det onde, fordi det gir dem rett til å gjøre noe de egentlig ikke har rett til. På andres bekostning ofte. Og på Guds bekostning. Halleluja. Så det finnes to åndsmakter i verden. Eller etter at Jesus sendte den hellige ånd, så er det på jorda, så er det to ånder i bunn og grunn som strider. Det er sannhetens ånd og løgnens ånd. Sannhetens ånd setter fri. Jesus sier dere skal kjenne sannheten, og sannheten skal sette dere fri. Sannhetens ånd åpenbarer sannheten. Hvem er sannheten? Jo, Jesus Kristus er veien, sannheten og livet. Sannhetens ånd er også kjærlighetens ånd. Fredens ånd. Så sannheten er Guds ånd. Sannhetens ånd er Guds ånd. Så når Guds ånd er kommet i mitt liv, så begynner Gud å åpenbare sannhet for meg. Og jeg får også den gave. I 1. Korinterbrev 12. kapittel så står det gaven til å prøve ånder. Da kan du prøve om ting er av Gud eller ikke. Og du skal også prøve om det er sannhet og ikke sannhet. Halleluja. For å prøve åndene, er dette sant eller ikke sant? Alt som er av Gud er sant. Det er sannhet. Det skal kjenne sannheten, og sannheten frigjør. Hva er det sannheten frigjør fra? Jo, han frigjør deg fra løgn. Han frigjør deg fra synd. Han frigjør deg fra frykt. Sannheten frigjør deg fra alt negativt. For det er ikke sånn noen... Sannhetens ånd frigjør deg ikke fra Gud. Eller fra å gjøre det som er godt, liksom. Ja, nå er jeg virkelig fri, så nå kan jeg synde så mye jeg vil. Det setter deg ikke fri til å synde. Det setter deg fri fra synden. Halleluja. Så sannheten setter deg fri fra løgnen. Fordi løgnens ånd er også fryktens ånd. Løgnens ånd er også motløshetens ånd. Men sannhetens ånd er krafts- og kjærlighets- og sindighetsånd. Og visdoms- og åpenbaringsånd, som gir kunnskap om Gud. Halleluja. Disse to ånder strider om herredømme på jorda. Jesus kom med sannhetens ånd. Djevelen kom med løgnens ånd. Det er to makter som strider på jorda. De som er av sannheten, de kjenner igjen sannhetens ånd. Hva sier den som har øret, han hører hva ånden sier til menigheten.
står flere steder i Johannes åpenbaring, andre og tredje kapittel. Så de som av sannheten, de kjenner igjen sannheten. Mens de som har løgnen sånn, de tror på løgnen. Halleluja. Så andre Tessalonikerbrev sier at fordi de ikke tok imot kjærlighet til sannheten, så de kunne bli frelst og sende Gud dem kraftig villfarelse, så de tror løgnen. De tror løgnen for at de skal bli dømt, alle de som ikke har trodd sannheten, men hadde sitt behag i urettferdigheten. Så folk som har behag i urett, de vil elske løgnen. De har behag i løgnen. Skjønner du? Det noe i dem som løgnen, de vil gjerne høre løgn. Visse mennesker, de elsker løgnen for det gir dem rett til å fortsette å gjøre det som galt. For det en logikk som forsvarer det onde og angriper det gode. Løgnens ånd strider mot Gud og mot Guds lov og Guds vilje. Og løgnens ånd bekrefter at det onde godt. Altså, løgnens ånd sier at det onde godt. Det lyver jo. Men sannhetens ånd sier at det onde ondt, og det gode godt. Men den som har løgnens ånd og elsker ure, han vil forsvare en logikk som gjør at han kan fortsette å gjøre det gale og begrunne det han gjør, og forsvare det han gjør ved en logikk. Andre Korintierbrev 10. kapittel. Andre Korintierbrev 10. kapittel. Vers 3-6. For selv om vi lever i kjødet, så fører vi ikke vår strid på kjødelig vis. For våre våpen ikke kjødelige, men de mektige for Gud til å bryte ned festningsverker i det vi river ned tankebygninger. Og enhver høyde som reiser seg mot kunnskapen om Gud og tar enhver tanke til fangende lydighet mot Kristus. Vi rede til å straffe all ulydighet når bare deres egen lydighet blitt fullkommen. Så når du og jeg har lært Gud å kjenne, så har vi lært sannheten å kjenne. Men når du og jeg da møter folk som ikke kjenner Gud, så tenker de på en annen måte. De har andre tanker om hva som rett og galt. Ofte, der har de andre idealer, andre helter. De forsvarer andre ting og hva som de sine rettigheter, frihet til å gjøre det ene og det andre. Fordi de har, og de diskuterer seg imellom, og det blir tankebygninger i de miljøene. Så når du kommer i visse miljøer, så tenker de likt. De snakker og argumenterer og forsvarer samme ting, og får felles tanker og holdninger som de blir enige om. Og det er ofte sånn når du er enig med en gruppe mennesker, mange blir enige, så blir det et festningsverk. De tenker litt, de taler litt, og da virker det enda mer overbevisende at det må være rett det jeg tror, for de andre tror akkurat det samme, og sier akkurat det samme. Så når det blir jo flere som liksom forener seg i samme tanke, måte, jo sterkere blir det byggverket i den gruppa av mennesker. Til slutt så blir det en kultur ut av det.
så blir det. Derfor så ser du forskjellige steder rundt i verden, så har de kulturer hvor de har avguder, de har guder, de har ideologier som har fått så sterk makt at etter hvert blir det lover i samfunnet. Det her er lov, det her er ikke lov. Når det er Guds lov, eller Guds ånd og sannhetens ånd, så blir det jo Jesus som blir herre i samfunnet. Det blir hans ord som er sannheten. Det blir hans vilje som skal følges. Men når Satan har fått makt i menneskers tankeliv, i slike samfunn så blir jo de kristne forfulgt. De får ikke lov til å forkynne sannheten, fordi det blir en trussel mot den ånd som regjerer der. Den løgnens ånd blir jo truet av den sannheten som de kristne forkynner. Og for å hindre da at sannheten kommer, så prøver Satan og de makter og myndigheter som er i det området å blokkere. For disse åndsmaktene er egentlig ikke legitime herrer i det området. De er tyver og røvere. De har stjålet det som hører Gud til. Egentlig er det Jesus som er den rette arving til alle nasjoner. Det var den arven Jesus fikk da han døde på korset. Det står her i Salme 2. Salme 2. Vers 7 og 8. Jeg vil kunngjøre det som er fastsatt. Herren sa til meg, du er min sønn, jeg er født deg i dag. Begjær av meg, så vil jeg gi deg hedningene til arv og jordens ende til eie. Så Jesus Kristus er den rettmessige arving til jorda, som Gud har gitt Jesus arv. Det er hans arv. Og Efeserbrevet 1:17 så ber jo Paulus at Gud må gi oss en visdoms- og åpenbaringsånd til kunnskap om ham, så vi kan forstå hvilket håp vi er kalt til, og hvor rik på herlighet arven er iblant de hellige. Og det står jo også at i Bergprekenen er at de saktmodige skal arve jorda. Og det snakkes også om å arve Guds rike. Halleluja. Satan er jo en tyv og en røver, og han har okkupert mange nasjoner hvor demoner sitter og dominerer i mange land, mange steder. Og disse åndsmaktene holder jo folk trellbundet i synder og i forbannelser. Og Gud vil jo at vi, Jesus sier, meg har gitt all makt i himmel og på jord. Gå derfor ut og gjør alle til disipler, i det dere døper dem til Faderens, Sønnens og Den hellige ånds navn, og lærer dem å holde alt jeg har befalt dere. Se med dere alle dager inntil verdens ende. Så Jesus ønsker jo, han vil at alle skal bli frelst og komme til sannhetserkjennelse. Så Jesus Kristus ønsker å nå alle mennesker med sannheten. Men Satan ønsker ikke å slippe noen mennesker som er fanget i løgnen og i synden. Og han strider imot evangeliet. Alt det han kan. Og derfor så foregår det da en åndelig krigføring mellom evangeliet
om Jesus Kristus som sannheten, for evangeliet skal gå fremover hele vår jorda. Men over hele vår jord, men disse demonene, de strider imot sannheten og prøver å blokkere på alle måter at sannheten går frem og folk får høre sannheten, for da blir djevelen drevet ut. Halleluja. På jorda i dag så er det en maktkamp mellom det gode og det onde. Mellom sannheten og løgnen. Mellom Guds kjærlighet og hatet. Mellom livet og døden. Halleluja. Du og jeg, vi er veldig velsignet fordi vi er på Guds side. Vi er på det gode side. Vi er på sannhetens side. Så vi kjemper og strider sammen med sannheten. Mot løgnen. Sammen med Gud, mot djevelen. Halleluja. Men verden ligger i det onde. Og verdens fyrste, det er den ånd som er virksom i vantroens barn. Så denne verdens fyrste, han driver de vantro, de som ikke tror, de som ikke er frelst, de lever i løgn, og de taler løgn, og tror på løgn, og proklamerer løgn, og fremmer løgn, for å forsvare seg og sitt. Så vi som kjenner sannheten, vi kan høre hva som er av sannheten, kjenne igjen hva som er av sannheten. Men de som er av løgnen, de kjenner ikke igjen sannheten. De kjenner ikke sannheten og klarer ikke å skille hva som er rett og galt. Så de tror på løgnen. Det er noe i dem som tar imot løgnen. Når jeg hører løgn, så er det noe i meg som reagerer. Fordi den ånd jeg har i meg strider imot løgnen. Jeg har sannheten i meg. Jeg har den hellige ånd i meg. Fordi at sannheten skaper alltid frykt, bekymring, angst, forbannelser, problemer. All løgn fører til noe negativt. På alle områder hvor du hvor er det du har problemer i ditt liv? Det er på alle områder du tror på løgn. Hvis du tenker feil om ting, så mislykkes du. Hvis du tror på løgner, så vil de alltid føre deg vill. Du tror på noe som ikke stemmer. Men sannheten vil alltid føre deg fremover til å lykkes. For sannheten viser deg hvordan ting egentlig er, mens løgnen får deg til å tro ting er slik det egentlig ikke er. Men det virker som det er slik, og prøver å overbevise at sånn er det, men det er egentlig ikke slik. Så når du satser da på noe som egentlig er løgn, så vil du alltid mislykkes. Det går dårlig til slutt. I all evighet. Evigheten din ender i noe negativt. Men også livet på jorda ender i negativ ting. Alle områder hvor du tror på løgn og taler ut løgn, der vil du mislykkes. Derfor er det viktig å grunne på ordet, sånn at du skal kjenne sannheten og hele sannheten. At vi må be om at ikke vi bare kjenner litt av sannheten, eller en liten sannhet, men hellige oss i sannheten, hele sannheten. La meg forstå hele sannheten. Sånn at jeg ikke tror litt sannhet og litt løgn. Og det er det som er så viktig med å grunne på ordet og be. Fordi at for hver gang du får et ord inn,
ved den hellige ånd, så kommer det en åpenbaring av hva som er egentlig sant. Og når du forstår hva som er sant, så blir du glad. Sannhet fører alltid glede med seg. Liv med seg. Kraft med seg. For sannhetens ånd er kraftens ånd. Kjærlighetens ånd. Sindighetens ånd. Åpenbaringens ånd. Jo mer full av sannhet du blir, jo renere, ærligere blir du. Jo bedre. Den som har sannhetens ånd vandrer i kjærlighet. Den som har løgnens ånd vandrer i hat. De som er av løgnen er under Satans herredømme og det er antikrist ånd. Og de, han vil, antikrist, det betyr jo anti-ordet. Antikristus betyr den salvede. Så antikrist er mot den salvede. Mot Guds ord. Han strider med ordet. Han strider imot det som er sant. Fordi det er noe urett i rota. Det er en kjærlighet til det onde som ligger i rota. Og de mennesker da som holder seg til løgnen, de klarer ikke å ta til seg sannheten. Det er på en måte mennesker som elsker løgn, de blir en fiende av sannheten. Og det skjer en forherdelse, så det, når du sier hva som er sant, så er det bare blokkerer inni seg. Nei. Hvorfor det? For da må de forandre på livet sitt. Da må de innrømme at de har satsa helt feil på hele livet sitt. Og for å liksom unngå det å på en måte erkjenne at man har jo tatt helt feil, så vil man si at det er du som har tatt feil, ikke sant? Eller gå til angrep på det som truer løgnen i meg. Ibsen, han skrev et stykke som het Villanden. Og temaet i det var, hvis du tar livsløgnen, det var en mann som tok livet av seg da. Fordi det var noen som liksom skulle fortelle han hva som var sant. Og så var budskapet til Ibsen, om jeg husker riktig dette her. Hvis du tar livsløgnen fra et gjennomsnittsmenneske, så tar du livsgrunnlaget fra det mennesket. Så Ibsen mente liksom at folk trengte en løgn å tro på, så det hadde noe å leve for. For når han fikk høre sannheten, så tok han livet av seg. Han hadde ikke noe å leve for lenger. Han levde på en løgn da. Men vi, og mange lever på løgn. Det er liksom en drøm man har, eller en ideologi man har, eller liksom et eller annet. Hvis ikke det er sant, det har jeg ikke noe å leve for lenger. Så ikke kom her og si til meg sannheten. Men sannheten er jo alltid god. Det er at Gud elsker deg. Det er ikke noe å være redd for sannheten. Jeg er glad for sannheten. Jeg vil gjerne høre sannheten. Jeg vil gjerne høre hva jeg gjør feil. Jeg vil gjerne bli korrigert. Jeg vil gjerne, Herre, hjelp meg å forstå hva som er sant om meg, om Gud og andre. For sannheten, det er veldig, når du forstår sannheten, så slipper du å gjøre samme feil hele tiden. For sannheten viser deg hva som er rett og hva som er godt. Mens hvis du tror på løgn, så fortsetter du å gjøre samme dumme tingene om igjen, for det vil ikke forandre på deg. Når folk har løgnens ånd inni seg, så når du prøver å diskutere, så det går ikke. For de tar ikke imot dine argumenter, de bare begynner å krangle. Og da er det ofte bedre å be for dem, og prøve å binde den ånden av løgn som er i dem, fordi de vil ikke erkjenne at det du sier er rett.
Og da det demoner inne I bildet. Og som jeg pleier å si, man kan aldri diskutere og bli enig med demoner. For de vil aldri bli enig med deg. En demon blir aldri enig med deg. Hvis et menneske har en demon inni seg, så vil det alltid bråke med deg. For de vil ikke høre på det du sier som sant. Halleluja. Så det som foregår ute I samfunnet vårt I dag, og som vi har opplevd veldig mye sist, det jo at mediene I Norge fulle av løgn. Dagblad, VG, NRK mange ganger også. I verdens ånd, nyheter. Man sprer nyheter som fulle av løgn. Det propaganda. Det for å få folk til å tro sånn som de vil. Veldig mye medier propaganda som djevelen står bak for å skape tankebygninger I folk imot Gud og hva som sant. Derfor det viktig med mediene, kristne medier, for det forteller sannheten. Men verdens ånd virker I de andre mediene. Så derfor så må vi kan ikke tro alt det vi leser I Dagblad og VG, eller høre på NRK. Men vi kan også høre en del nyheter som faktanyheter som vi liksom, ok, det godt å vite litt om hva som skjer. Men en del av det som skjer fremstilles av ånder som brukes, som ikke lenger nyhetsmedier som skal opplyse folk om og gi dem kunnskap om hva som skjer. Men mye propaganda. Som liksom I kommunistiske land så det ensidig propaganda. Og I Amerika så det jo vært veldig mye propaganda den siste tiden. Mot Trump. Og I Norge også. Det samme demonene. Men det som har vært en veldig oppmuntring for meg senere, det å si at Guds ånd sterkere enn løgnen. Sannheten sterkere enn løgnen. Og det veldig viktig. Du merker det når du hører sannheten, så blir du glad. Men når du hører løgnen, så blir du bekymret. Halleluja. Jeg hørte på en tale I natt av Trump, som hadde en kampanje for å støtte to sånne senatorer som skal velges I Georgia. Det veldig strid nå akkurat I Amerika på grunn av valget. Valgfusk og løgn og bedrageri. Det var så oppmuntrende å høre på den talen. Og en del kommentatorer også, som merker det folk som tror på Jesus og ber. Så ser du liksom at Gud har sitt folk. Og Guds ånd sterkere enn djevelens ånd. Husk at sannheten har vunnet seier på Golgata over løgnen. For på Golgata så avvetnet Jesus makten og myndighetene. Og stilte de åpenlyste skudene han triumferte over dem på korset. Så sannhetens ånd sterkere enn løgnens ånd. Kjærligheten sterkere enn hat. Livet sterkere enn døden. Det onde beseiret av det gode. Så vi som på Jesu parti, vi går fra seier til seier. Fra herlighet til herlighet, fra kraft til kraft. Vi på sannhetens side. Det vi som lykkes. Stakkars de som på løgnens side, de går fra nederlag til nederlag. Det går dårlig med de som tror på løgnen. Så Gud sier til alle, vend om og tro på evangeliet og ta imot sannheten som Jesus. Og få sannhetens ånd som den hellige ånd. Men det stod jo her I 2. Tessalonikerbrev
at det er en del folk Den lovløse kommer etter Satans virksomhet med all løgnens makt og tegn og under. Det skjer med all urettferdighetens forfølgelse blant dem som går fortapt, fordi de ikke tok imot kjærlighet til sannheten så de kunne bli frelst. Ser du, de velger, de tok ikke imot kjærlighet til sannheten så de kunne bli frelst. Det var et valg. Når Gud kom til dem, med sannhet, så tok de ikke imot. De tok ikke imot kjærlighet til sannhet. Så, det er det som vil avgjøre menneskets skjebne. For når Gud kommer til mennesker med sannheten, så er det visse mennesker som sier, nei, det der er vi ikke, det tar jeg ikke imot. De tok ikke imot kjærlighet til sannheten, så de kunne bli frelst. Og når, for Gud prøver å komme til mennesker og si, ja, men jeg elsker jo deg, og du trenger Jesus, og du trenger den hellige ånd, og du trenger evig liv og bli frelst. Og han, Guds ånd argumenterer og viser folk Jesus og frelsen i Jesus. Men visse mennesker, de tar ikke imot kjærlighet til sannheten. Hva skjer da? Jo, da overgir Gud dem til det onde, står det i Rombrevet 1. Derfor sender Gud dem kraftig villfarelse, så de tror løgnen, for at de skal bli dømt, alle de som ikke har trodd sannheten, men hadde sitt behag i urettferdigheten. Så det finnes mennesker som velger det onde. Når Gud kommer, så sier de, nei, til Guds kjærlighet, nei til sannheten, nei til rettferdighet. Og så holder de fast ved det onde. Derfor overgir Gud dem til det onde. Gud overgir dem til i Satans hender, så de blir bare verre og verre og verre og verre. Så de er forherdet, blir forherdet og blir mer og mer onde, og det hjelper ikke hvor mye du står på og ber og kjemper for dem, for de vil ikke. Og jeg merker ofte at den hellige ånd også, han kaster ikke bort min tid med å drive og be og kjempe for noen som han vet ikke ønsker å bli frelst. Så de som Gud legger på mitt hjerte er alltid mennesker som det er håp for. Men visse mennesker har sagt Gud farvel, og de er ikke interessert. Halleluja. Men hvis Gud legger et menneske på ditt hjerte, da er det håp. Halleluja. Priset være Herrens navn. Jeg er glad jeg har fått sannheten sånn, så jeg kan prøve å kjenne sannheten. Elske sannheten. Forkynne sannheten. Hjelpe folk å bli fri fra løgn, fri fra det onde, fri fra hatet, fri fra djevelens makt. Det er sannheten som setter folk fri. Og alt folket sa, halleluja.